De siste 90 dagene har tre personer fått livet sitt endret dramatisk etter å ha investert i bitcoin. Over 13.837 euro og 45 cent var på deres bruskonto bare 24 timer etter at de registrerte seg for min betatest på nett. Og gjett hva? Det faktum at du kan se denne siden betyr at det er din tur til å bli med i Bitcoin Code. For jeg åpner opp den samme betatesten for deg akkurat nå.